Greg van Avermaet bak. DeMar er en kraftspurter. John Degenkolb tar en langspurt, avanserer opp, men klarer ikke å komme forbi Alexander Kristoff. Nå har du muligheten, du er oppe på siden av Matteo Trentin, som har Kwiatkowski som opptrekker 200 meter igjen. Og så blir det litt krangling der, og Alexander Kristoff leder. Men du har DeMar oppe på siden av deg, som jeg tror kanskje har litt større fart. Vi har kjørt nesten 10.000 Tour de France-kilometer siden forrige norske seier! Og Alexander den store Kristoff vinner den 12. etappen! Merci beaucoup! Give me five! Fantastisk! Yes! I like it! Der satt den. 20. juli 2011. Det var sist gang. Det er 9500 Tour de France-kilometer siden. Har du regnet på det? Jep! Femte nordmann som vinner etappen Tour de France. Jeg er dårlig i masse, men akkurat den tok jeg. Fantastisk overlegent foran Sagan og Arnaud Demar.